passe lei av maten og kan egentlig ikke gjøre så fryktelig mye. Jeg heter Synnøve Anton Årsnes, og jeg jobber for Frelsesarmeen på avdeling informasjon og bistand. Jeg skal live below the line denne uken. Det vil si at jeg skal leve for 12 kroner dagen på mat. Av vennskapsaksjonen handler jo litt om det å gi av sin egen overflod til de andre territoriene og FR-korpsene som ikke har like mye som vi har her hjemme. Og Live Below the Line er jo kanskje en litt ekstrem versjon av det da. Men det går jo ut på da, at de pengene jeg ikke bruker denne uken, skal jeg jo da gi til vennskapsaksjonen. Det er ikke så fryktelig spennende. Jeg har kjøpt meg litt ris, grønnsaksblanding, havregryn og salt. I håp om at det smaker litt, men det er vel stort sett det. Jeg håpet på at jeg skulle få råd til noen bananer og sånt, men det gikk litt dårlig.